Jeg heter Rolf Wergeland, er 93 år, og siden 80-tallet har jeg vært engasjert i humanitært arbeid, spesielt i Nepal og Redd Barna. Fattige jenter i Nepal har i realiteten ingen mulighet til utdannelse, og dessverre ofte så ender det med at de blir utnyttet for menneskehandel og slaveri. På mine reiser i Nepal har jeg sett hvor lite som skal til å gjøre en stor forskjell. 1500 kroner er alt som skal til for å hjelpe en pike til skolegang i ett år. Nå ber vi deg om å hjelpe, så vi til sammen kan gjøre en forskjell.